En svær burger. Den dyreste du har. Trippel. Ja, ja. Dyreste. Ost. Den råeste. Ja, ketchup. Ja, ketchup. Ja, virker den ikke? En, to, tre, fire, fem. Og så godt, godt med cream. Og mye ketchup. Og mye mayo. Og sånn. Så skal den pakkes fint. Og så skal den bare døttes inn. 87,50. 87? Ja. Ja, yes. Kult. Få kamera. Skal jeg ta kamera? Ja, slipp da. Sånn. Hello! Vent da, skal jeg bare ta oss og snur jeg? Sånn at jeg får det riktig veien. Der, rett. Sånn sånn. Det er litt lettere å holde det sånn. Der har vi det. Vent da. Sånn. Hvor lenge har du hatt den hatten? Driver du å lage mye skøy alltid? Hva høyer det deg? Jeg bare rapet. See you back. Vi skal bare faen meg ta alle de færre folka som driter på penga våre. Kom da, følg da, følg da, følg da. Hei, dette Alex. Vi står nå utenfor den bygningen i Norge som alle nordmenn stolte av, og resten av verden ler av. I Japan så sier de at dette her er en Lego-kloss. I USA ler de av alt vi driver med når det gjelder økonomi. Det gjør jeg jo. Nå skal jeg inn og ta rotta på dem, og det trenger vi. Børsen er et høl. Du er sjef, eller? Nei, jeg er barnevakten her. Ja, du må ikke titte i kamera, for da ser det ut som vi har med kamera, vet du. Ja. På TV så skal jo alt virke som om vi ikke har med kamera. Takk for det. Har du et sted å legge igjen pelsen din? Det er jævlig fint med deg som gjest. Skal du og jeg ta julebord her? Det kan vi gå. Tenk deg det når vi drekker opp all ølen, så har jeg øl over hele bordet. Fann, jeg likte meg her. Det var de folka her, da. Her kan vi legge på musikk, jeg vet du. Et intervju? Har du et intervju? Kan jeg få ta et intervju med deg? Vi gjemmer oss. Kom igjen. Ja, du må jo ikke vise at du har kamera, da. Hva har skjedd i dag? Nei, det var først et fallende marked, og så tok det seg opp. Så vi endte i vel 7 punkter pluss, da. Ja, så det ble 7 punkter til slutt. Så jeg har noen kåp dugg på speilet ditt, med på linsa. Sånn, ja. Jeg kjenner noen ganger sånn seksuell sittring når du bare ser orkla og bare begynner å stige oppover. Og så ser du et forlatt, åh, nå, og så løper du helt rundt der inne. Ja, det er så bra. Du er så slank også. Er ikke dette et mannsdom i der dyrka? Hallo dere, nå er jeg hos sjefen. President Børs, god dag. God dag, god dag. Du har uniform, se. Ja, dette er uniformen. Nei, det er vel sånn han pleier å ha. Ja. Går børsen til helvete nå? Nei. Det er nedgang overalt, eller? Nei, det er oppgang akkurat nå. Hvordan er det med kreditkassen da? Står du utenfor her? Kreditkassen er for tiden ikke notert på Oslo Børs. Nei, jeg har hørt det. Kreditkassen, dere er helt lattelig. Ja, hva er det du har der? Jo, jeg hadde tenkt, siden du er det... Nå, få med etter, nå skal jeg bli voksen, dere. Få med. Ja. En av de styggeste vi har sett her i huset, så tenkte vi ikke kunne finne til deg med... Så du hvordan jeg dro damene ned i gangen her, eller? Jeg gjorde det lettere enn det du gjør, altså. Jeg fikk ikke med deg det. Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle få lov til å overrekke deg denne lille gaven. Kom igjen da! Vi gir og leser opp nå. Helt hjemme 48. Yes, 50, yes! 50. Regner du med noen reisning i den norske økonomien? Yes! Ok, nå da skal vi smelle de der bildene du tar av meg nå. Den skal opp her. Der borte. Sånn, for nå har jeg liksom flytt rundt her og ikke fått noen ordning på. Du kan ikke bomme meg en hundrelapp eller noe sånt til en burger, da. So join me now on this eating race. I eat it mine.